Jeg har vært i den situasjonen at jeg måtte ha vært i retten flere ganger. Jeg gruer meg fryktelig, og det er ikke en god følelse den dagen man skal opp. Både beredskapsforeldre og fosterforeldre kan bli innkalt som vitner når de har barn plassert hos seg. Det kan være i fylkesnemnda, i en klagesak, over et akuttvedtak. Det kan være i et vanlig forhandlingsmøte i fylkesnemnda, og det kan være i tingrett eller lagmannsrett eller høyesterett. Det handler oftest om samvær, plassering i fosterhjemmet og tilbakeføring. Forhandlingsmøtet i fylkesnemnda finner sted i et møterom som ser omtrent sånn ut som man har sett på TV, og som minner veldig om en vanlig domstol. De som har rett til å være til stede er barnevernstjenesten og barnevernstjenestens advokat, foreldrenes advokat og foreldrene. Og noen ganger har foreldrene hver sin advokat. Vær så god, sitt. Selve fylkesnemnda består av et fagkyndig medlem, som vanligvis er psykolog eller psykiater, en nemndsleder som er jurist som oppfyller kravene til dommere, og et alminnelig medlem som er en mann eller dame. Saken går for lukkede dører, og alle barnevernssaker er unntatt offentlighet. De som er parter i barnevernssaken er kommunen ved barnevernstjenesten, og foreldrene og barn over 15 år. Fosterforeldre er ikke part i barnevernssaken, og det er derfor ikke innsyn i sakens dokumenter og barnets mappe. Forhandlingsmøte i fylkesnemnda eller rettsmøte i domstolen starter med at nemndsleder eller dommer innleder saken og forteller hva det er partene har av standpunkt i saken. God morgen. Fylkesnemnda i Oslo og Viken skal nå behandle sak 2022-368 mellom Lillestrøm kommune og Siv Olsen. Denne saken gjelder foreldrenes krav om tilbakeføring og samvær. Deretter så får hver advokatene ordet for å redegjøre for saken. Først kommunens advokat som går gjennom hele saken, og deretter får foreldrenes advokater ordet for å kommentere saken sett fra dere parters ståsted. I oppfølgingsbesøk i hjemmet i oktober snakket barnevernets representant med barnet om samvær. Vi viser til dokumentbevis 20a, side 3. I innledningen vil advokatene vise til dokumentbevis og hvilke vitner som kommer senere. Det som sendes inn som dokumentbevis til fylkesnemnda er alt fra bekymringsmeldinger, utredninger fra PPT og BUP, rapporter fra besøk i fosterhjemmet, rapporter fra barnas barnehage eller skole, og alt som for øvrig kan si noe om barna eller foreldrene. Veldig mye av de dokumentene som fremlegges i en barnevernssak har ofte fosterforeldre ikke kjennskap til. Hver advokatene avslutter sin innledning med å nedlegge et forslag til vedtak. Og for kommunens del så kan man da for eksempel si begjæring om tilbakeføring tas ikke til følge. Foreldrenes forslag vil jo være at kommunens forslag til vedtak ikke skal tas til følge. Etter innledningene så avgjør barnevernstjenesten sin forklaring, og når barnevernstjenesten er ferdig, så får hver av foreldrene avgi sin forklaring for fylkesnemnda. Jeg tok kontakt med familievernkontoret, og der har jeg hatt flere samtaler. Hei Ellen, nå er det din tur. Husk å stelle deg bak stolen og vend deg mot fylkesnemndslederen når du snakker. Dette går bra, Ellen. Du har godt forberedt. Deretter så er det utspørring av vitnene, og når det er fostermor eller fostermor som sitter der, så starter kommunen å spørre ut. Deretter er det foreldrenes advokater som kan spørre ut, og til slutt er det alle 3 medlemmene av fylkesnemnda. Hva er ditt fulle navn og personnummer? Jeg heter Ellen Gjertsen. Personnummer er 700 110 35671. Adresse, stilling og arbeidssted? Jeg bor på Ulveredveien 55, 2017 Lindeberg. Jeg er Ines fostermor, og jeg jobber deltid som tannlegesekretær ved Lindeberg Tannhelseklinikk, 2017 Lindeberg. Er du i slekt med, eller har du andre bånd
til parten i saken? Nei. Du møter deg som vitne og skal avgi forklaring. Jeg minner om at det straffansvar for falsk forklaring. Forsikrer du at du vil forklare den rene og fulle sannhet og ikke legge skjul på noe? Det forsikrer jeg på ære og samvittighet. Vær så god, sitt ned. Formålet med fosterforeldrenes forklaring er jo å supplere det man har allerede fremlagt i dokumentene. Det er veldig viktig at hovedpersonen barnet blir presentert så godt som mulig, både i forhold til hvordan det fungerer i hverdagen, hvordan man har det i hverdagen, og hvordan man har falt til ro der man bor. Dette gjør det jo veldig viktig at nettopp fosterforeldre, barnehage og skole, eller andre som har nær kjennskap til barnet i dag, forklarer seg direkte for fylkesnemnda. De vanlige innledende spørsmålene til fosterforeldre er hvem som bor i fosterhjemmet, og hvilken yrkesbakgrunn de har fra før de ble fosterhjem. Kan du si litt om hvem Ine bor sammen med? Ine bor sammen med meg og min mann, mine 2 barn og en hund. Ine har også en biologisk bror, men han bor ikke sammen med oss. Hva er din fagbakgrunn og erfaring med omsorg for barn? Jeg jobbet i barnehage, og som sagt så har jeg 2 egne barn. Det er første gangen vi har fosterbarn, men jeg har gått alle kursene som Bufdir har kurset hos i. Deretter så ønsker man jo å høre fra fosterforeldrene hvordan barna var når de ble plassert, hvordan utviklingen har vært, og hvordan de fungerer i dag. Hvordan fungerer barnet med andre barn? Hun sliter litt med sosiale koder og å forholde seg til andre barn. Hva skjer da? Hvordan fungerer hun emosjonelt? Hun kan være litt utagerende i lek, skrike litt, slå litt. Men når hun er trygg hjemme, så er hun blid og kjærlig. Hvordan forholder hun seg til deres regler når det gjelder lekser, legging og måltider osv.? Det var litt som å si i begynnelsen. Vi slet litt med å finne... Vi skjønte kanskje at ikke hun hadde hatt så mye regler å forholde seg til, men sånn som det er hjemme hos oss nå, så er hun veldig grei i forhold til det vi setter grenser for, og innfinner seg stort sett med det. Ja, det varierer hva som det er viktig å fortelle om. Noen barn har fortalt om episoder fra da de bodde hjemme hos foreldrene, ting de kan være redde for, og noen barn kan også ha særskilte behov som det er viktig å få fram for fylkesnemnda. På skolen har hun assistent i mange av timene, men skolen har vel fortalt om det, antar jeg. Folk er jo forskjellige. Noen liker å fortelle veldig sammenhengende som en historie, mens andre liker veldig godt å få konkrete spørsmål. De fleste blir innkalt til et formøte med kommunens advokat på forhånd, og der avklarer man det. Hva skjer da? Hvordan fungerer det? Når du svarer, så skal du alltid svare mot nemndsleder, selv om spørsmålene kommer fra siden fra advokatene. Du må alltid svare sant, og i det å svare sant så ligger det også i at du må gi uttrykk for tvil hvis du er i tvil. Det vet jeg ikke. Har barnet sagt noen gang at foreldrene slår? Det kan jeg ikke huske at jeg noen gang har hørt. Du må svare på de spørsmålene du får. Er det spørsmål du ikke kan svare på, så sier du rett og slett bare det, og det er faktisk lov å ikke huske. Hvis du får et spørsmål så tenker jeg utenfor din kompetanse, eller kanskje til og med din rolle, så må du bare si det. Da sier du at dette kan jeg ikke svare på. Det er jeg ikke kompetent til. Har barn atferdsvansker utover det vanlige? Det kan ikke jeg vurdere. Det må nok en fagperson si noe om. Du må skille veldig nøye på fakta, hva du har sett, og hva som er dine antagelser og dine vurderinger. Jeg opplever at hun skriker og sparker mer enn vanlig før samvær. Kommunens rolle i disse sakene er jo å presentere saken, og det betyr både det som taler for forslag til vedtak, og det som taler mot forslag til vedtak. Som fosterforeldre, når du vitner, så er du hverken for kommunene eller for foreldrene eller mot noen. Din troverdighet som vitne øker når du kommer med alle
fakta på bordet, når du også kommer med ting som kan tale foreldrenes sak. Du skal si det som sant, og du skal først og fremst være for barnet. Uttrykker hun savn etter foreldrene sine? Ina sier hun savner foreldrene sine. Hvordan Ine etter samvær? Ine jo urolig etter samvær. Når fylkesnemnda formaner vitner om at de skal snakke sant, så betyr det også at du må legge til ting du ikke blir spurt om, som du tror viktig for at saken skal bli riktig avgjort. Så da kan det være at vi som stiller spørsmål ikke gode nok til å stille spørsmål, og da må du komme med dette på egen hånd. Men samtidig så virker hun veldig glad. Hun kommer jo alltid hjem og forteller hva hun og mor har gjort, og ja, hun virker jo fornøyd. Takk, da det ikke flere spørsmål til deg. Det noe du ikke ble spurt om, som du likevel tror relevant i saken? Nei. Ok, da kan du forlate salen. Fylkesnemnda må jo sørge for at saken godt nok opplyst, og at man har tilgjengelig all informasjon som mulig. Når alle bevis ført, det vil si alle dokumenter lest opp, alle vitner har forklart seg, så trekker fylkesnemnda seg tilbake og har noe som heter rådslagning. Da diskuterer de hva vedtakets både resultat skal bli, men også hva begrunnelsen skal være. Når de ferdig med å diskutere, så blir det laget et utkast til et vedtak som de diskuterer ferdig. Der kan de være helt enige, eller så kan det være et flertall og et mindretall. Hvem imot? Det et flertall og et mindretall, så skal det klart komme fram i vedtaket, og det gjør det. Vanligvis så vil vitner bli innkalt til formøte hos kommunens advokat, og der vil de få forklart prosessen og hva som skal skje. Hva skal jeg ha på meg? Anstendig, helt og rent. Okay. Det viktig at du uttrykker deg respektfullt og unngår å være flåsete. Og vi reiser oss når fylkesnemnda eller retten dommerne kommer inn i lokalet. Det gjør vi i begynnelsen av dagen, og vi gjør det også i alle pauser. Kommunens advokat vil fortelle deg hvilke temaer du må forvente å kunne bli spurt om, både av kommunens advokat, av private parter og av fylkesnemnda. Hva tror du foreldrenes advokat vil spørre om? Det vet jeg ikke, men de ofte ute etter om barnet savner mor. Ja, men det kan jeg fortelle om. Og jeg kommer også til å spørre om foreldre holder avtaler hun lager med deg og barnet. Advokaten kan ikke fortelle deg hva du skal si. Det vil være å påvirke vitnet, og det ikke lov. Iblant så kan også foreldrenes advokater ta kontakt med vitnene, og det har de lov til. Jeg vil føle det som svært vanskelig å si noe negativt om foreldrene. Det forstår jeg kan være vanskelig, og da må du si det på en så skånsom måte som mulig, uten å lyve. Jeg vet at Inas mamma prøver så godt hun kan under samvær. Men jeg vet det også at det ikke alltid hun får det så bra til. Kan du gi noe eksempel på hvordan mor ikke får det til? Mor virker litt stresset oppgava iblant, og så merker jeg godt på Ina at hun også blir oppgava stresset. Ja, men det jeg gruer meg mest til, det hva jeg gjør, min omsorgsevne eller rolle som voksen. Vanligvis så får du fine spørsmål fra alle advokatene. Noen advokater kan av og til være kritiske, og du kan føle at det rettet mot deg, men i realiteten så det jo kritiske spørsmål rettet mot barnevernstjenesten, for det jo de som har valgt deg som plasseringssted. Og min anbefaling at du svarer så godt du kan på de spørsmålene, og hvis du opplever det spørsmål du ikke kan svare på, så kan du faktisk også henvende deg til nemndsleder og spørre om dette noe nemnda ønsker at du skal svare mer på. Jeg redd for når jeg retten at jeg får vanskelige spørsmål, og at det ting jeg egentlig ikke har tenkt over som jeg blir grillet på en måte. Noen blir jo redd for jernteppe. Du kan lage deg en huskelapp. Du får ikke lov å lese opp. Forklaringen din skal være muntlig. Men du kan bruke den som støtte, og du har lov til å kikke ned på den og ta pauser, og har deg et glass vann. Det klarer ofte hodet.
Du har jo snakket litt om atferdsvansker. Kan du beskrive de? Når du er innkalt som vitne i en barnevernssak, så har du absolutt opplysningsplikt. Det betyr at du har ikke taushetsplikt om noen ting. Du kan fortelle om alt fra dagliglivet, og all kunnskap du har om dette barnet, det er relevant, og du har lov til å gi det videre. Og det hender hun tisser seg ut litt når hun er alene. Det som ikke er din rolle, er jo å komme med forslag til diagnoser, eller hva du tror, eller om dette er et barn som du tenker kanskje har ADHD. Det er ikke din jobb å si noen ting om. Men du skal beskrive hvordan det funker i hverdagen. Ettersom hun har litt vanskelig med å konsentrere seg, så gjør vi leksene mellom måltidene. Og vi holder ikke på for lenge om gangen.